Se på rektor. Han går som tolo tolo. Og se på han tolo tolo. Hvorfor ler du ikke? Er det ikke morsomt? Kjenner du meg egentlig? Vet du at rektor faktisk er moren min? Jeg skal si dette til læreren. Kjenner du meg? Vet du navnet mitt? Vet du hvilken klasse jeg går i? Takk Gud, jeg går hjem. Vent nå litt. Du tror du er smart, men jeg vet hva fjeset ditt ser ut som, og jeg skal si det til rektor. Dette var ikke engang et ekte fjes. Dette er mitt ekte fjes. Oh,